Hva du forventer fra den øvelsen her? Jeg forventer litt mer action og liv enn det det har vært på tidligere øvelser. Nå når vi er med i en større øvelse i Cold Response. Vet dere hvem motstanderen er? Det er vel fra den multinasjonale brigaden. Det er kanskje noen engelskmenn som ligger i nærheten og venter på oss. Spennende. Ja, det er jo veldig spennende. Kommer de lenger enn hit? Nei, her blir det stopp. 30 kvest.